Hvis ikke de blir glad nå, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Men i dag er det en god grunn til å feire. Det er akkurat det vi skal feire. I dag må vi feire. Det er spennende å se hvor lang tid det tar før de klarer å ete det opp. Hold på denne så litt lettere. Bære den. Den blir pyntet litt med litt drugget på fatet. Salatet åt. Oi, det her blir fest, altså. Oi, oi, oi. Her blir det litt av en dandering. Herlighet. Her blir det. Det er bra dette her da. Ser ikke at det har gått ut. Mat for Måns. Se her, har dere fått kaka? Ja, det. Oi, oi, oi. Ja, da. Har dere fått kaka? Å, så godt. Litt potetsalat og litt kaka og litt salat og litt drue og ikke måte på. Å, så godt. Ja, da. Jeg skvetter det. Ja. Ja, hvorfor har dere fått kaka i dag, måtte du? Ja, det var det da. Kan det være fordi at vi har kommet i aviso? I lokalaviso? Se her, tippe der. Ja, ser dere noe som dere kjenner igjen? Ja, ser du? Ja. Jeg ser dere. Ja. På framsiden og greie. Det er stor vei, altså. Da vil vi se. Inn i aviso. Skal vi lese høyt? Og så en stor dobbeltside. Artig. Ja. Skal vi lese?
Livet er for kort til å være redd for å gjøre noe, som å ha en artig frisyre til dømes. Overskriften. I Søvikdal i sykkelvenn bor Trude Bau sammen med mor Synnøve, hunden Carmen, pusen Pluto og 19 høner. Jo da. Dette var kjekt da. Så dette må feires med kaka, sant? Ja. Da må vi feire med kake. Ja. Skal vi ta og ramme inn dette her til dere, så dere har det på veggen inne. Ja. Ja, sant? Ja, det var helt enig. Å, det var godt. Å, det var godt. Å, du slette tid hvor godt det var. Oi, oi, oi. Jeg er full i potetsalat oppe til meg, for det skvetter her. Oi, oi, oi. Potetsalat. Ja. Gud, hvor du ser ut. Herlighet. Jo, det er godt. Å, så godt. Gjør dere vel lunt. Ja, de er så flinke etter. Ja, dere er flinke, Tippe. Sint? Kjendis-Tippe. Ja, kald kjendis-Tippe. Vi må være snill med hverandre. Hallo? Sint? Det er nok til alle sammen. Feire alle begivenheter her i livet. Kjent? Livet er verdt å feire. Sånn, man kan finne all slags unnskyldninger til å feste og feire, sant? Det er ikke bare børsdager man feirer. Man kan feire milepæler her i livet og begivenheter, eller så små seire, store seire. Feire med seg selv, eller feire med andre. Man kan feire stort, man kan feire lite. Men å gjøre stas på seg selv, det skal man bare gjøre. Det er ingen grunn til å levere. Du skal ikke bry deg om hva andre sier. Hvis du har lyst til å feire at du har kjøpt deg en ny mobiltelefon, for eksempel, så feirer du at du har kjøpt deg en ny mobiltelefon. Hvis du har feiret at du har gått opp eller ned i vekt, alt dette sånn, om du skal slanke deg eller bygge muskler eller hva du skal, eller så feirer du på den måten du har lyst. Jeg feirer at jeg har kommet til Aviso i lag med hønene. Det er noe helst deg som får gevinsten da. Jeg får gleden av å se at de koser seg. Nei, de blir snik. Ikke hakket. Hønene er hakket der. Det er bare sånn de er. Selv om dere riker litt alle sammen, så er det en rangorden. Det er naturen det. Ja, sant du. Det er så flink. Ja. Skal jeg inn og hente currywurst, så jeg får hente eggene dere så, kanskje? Nå har dere arbeid en stund. Kose dere, sant? Jeg må kose dere. Ja, det er
sikkert litt gamsur i magen i dag. Oi, det var masse oppi. Oi. Ja. Kjøp.